Erik Oftedal, du har nettopp holdt et foredrag om trygd, pensjoner og sosiale ytelser her på FRP's programkonferanse her på Hell. Hvordan ser du på at NAV nå bidrar aktivt i programprosessen til et politisk parti? NAV er en av de offentlige organisasjonene som betyr mye i folks liv. Jeg tror det er veldig bra at politiske partier er opptatt av hvordan NAV fungerer. Og i den grad jeg har kunnet gi noe økt forståelse for det, så tror jeg det er bra. Apropos det, hva var viktig for deg å få fram under denne konferansen her? Jeg er opptatt av at vi får for det første en forståelse av NAV-situasjon, hva det er vi prøver å få til og hvorfor vi ikke er kommet helt i mål enda. Samtidig så er det viktig å se på noen av de større trekkene, for eksempel knyttet opp til velferdsordningene og hvilke virkemidler vi har for å hjelpe folk i arbeid, og gi innspill på hva som fungerer og hva vi tror kan fungere enda bedre gjennom andre rammebetingelser for oss. Slik jeg har forstått det, så var foredraget ditt da basert på andre utkastet av det programmet som nå foreligger. Om du nå skulle gi ris og ros til Fremskrittspartiet i forhold til det programmet, hva vil du da fremheve? Jeg skummet gjennom akkurat den biten som handlet om oss, og ser at det er en del forslag som vil endre politikken, og en del som vil videreføre den. Og det, som byråkrat så konstaterer jeg at ja, sånn er det på det partiet.